Velkommen til Broiler sin merch-bod. Det her, det skal pushes Zippo-lightere og beltespennere og det som er her på Broiler-turné. Vi var jævlig keen på å lage den groveste merch-boden som finnes da. Og da kom ideen om å kappe 10 cm av en high-s, så det er derfor vi endte opp her. Så vi dro til en høgger vi kjente og spurte om å få lov til å gjerne halvparten, eller 10 cm high-s nøms. Og det gjorde vi, så vi møtte opp der en dag med bajonettsager, klare til å kappe dritten i filmer. Det skjer her i dag er at vi kapper av 10 cm av siden på den high-essen her, som skal bli på en måte bakveggen i merch-boden vår på The Beginning Tour. Sikkert noen som er litt leise for at de kapper en high-ess, men nå er jeg jævlig sliten. Det er jævlig tungt, sola står på. Bajonettsaga har nye ferske blader, gutta har fått kappa som f***en her. Det går raka veien her, altså. Vi må gå ut til siden her, altså. Ta med den døra, eller skal vi drite i det? Vi må få mye lettere der. Det var et håndverkerbil, vet du. Nei, det er litt sager i Moncler-er akkurat. Nei, det er den faktisk. Vi legger den oppi der den skal være, eller? Har vi alle smådelene da? Der? Ja, tror du det aller minste burde vi legge i bil. Jævlig bra det der i her. Og ikke vaskes bort, liksom. Hva er det man sier? Her. Denne skal... Den skal fly av i livet, sier man. Konge da, så er det bare å komme seg i verste. Vi må skjære litt til. Det var jævlig stress å få kappa av et par steder her. Man tenker at det er bare å skjære av. Det er ganske mye heavy deler, og vi brukte ganske lang tid på å gjøre den lett etterpå. Så når vi først fikk bilen tilbake hit, så brukte vi sikkert 2-3 timer på å kappa av småbiter, bare fordi hver eneste lille bit vi tar av er jo ekstra vekt når den skal bæres inn og ut av lastebilen som skal på turné. Det er dritstødig.
Hvis du bare hadde satt en svart filterbruk eller noe, så det er litt sånn... Ja, så bare henger det. Så kan du bare henge fetetene i... Jeg er litt enig, altså. Ja, da blir det mye lettere. Kan dere eventuelt lage en liten hylle her, så kan dere ha en sånn stående esker med merch der også. Den var litt for fin, tenker du? Den er helt ny. Blikny. Kjell for 1000 kroner av uka. Skalle. Ja, der står den. Ja, der står den. Den går opp til noe sted.